Og nå er vi samlet og skal opphøye Jesus. Vi skal lovprise Herrens navn. Nå skal vi være med og se på hele den flotte forsamlingen på plattformen her. Fantastisk å se dere. Og i salen, ja. Og nå skal vi synge en sang som jeg vet dere er glad i, for den handler om Jesus. Den står på 577 evangelietoner. Og noen har med seg evangelietoner, andre kan låne litt som er der nede langs veggen i sånne holdere der. Så kan du få låne evangelietoner. Men jeg tror veldig mange av oss kan denne sangen. Så hjelper vi hverandre og synger nå. 577. Og kjenner du det skjønne Jesu navnet, som til frelse Gud og skav, hans pris er sunget ut i hele verden, over alle land og hav. Vil du være med i den? Ja, da lovpriser vi Jesus. 577 er det. Jeg har gleden av å få være med i sentermusikken. Jeg tør ikke si for første gang, men det har vært en av mine små ønsker i livet da, for å være med i det der koret der. Og når de synger så kraftig, enda de er bare en fjerdedel av dere. Men de synger sånn at, jeg tør ikke si at jeg kom inn her med langt og fyldig hår, men du skal holde på det du har når de trøkker til. Da er det det vi har kalt for et festmøte. I Philadelphia, et festmøte for evangeliesentrene. Og den direkte årsak til at vi gjerne ville feire i litt større sammenheng, det var at Hans Majestet Kong Håkon, unnskyld, Kong Harald, jeg såpass gammel at jeg har vanskelighet med å skille kongene fra hverandre, men nå det Kong Harald, ville tildele Ludvig Carlsen fortjenestemedaljen i gull, og noen av oss hadde gleden av å være til en, med på en festlig mottagelse i Rokokosalen på Grand, og der var det dessverre ikke muligheter å romme alle som gjerne ville vært med, og både takke kongenes konge og landets konge, og være med å hylle
og takke Ludvig Carlsen og Lise for hva de har gjort. Og da var det greit at dere kom akkurat nå. Da kan vi ønske Lise og Ludvig velkommen. Holdt ikke jeg på med en innledning nå? En av de virkelig gode initiativtagerne til det å søke om fortjenstmedaljen, det var tidligere statsråd Kåre Kristiansen. Han er her. Velkommen til deg. Og så har vi... Så har vi redaktøren av avisen Dagen Bergen, Finn Jarle Sele. Velkommen til deg. Og så har vi helseminister Dagfinn Høybråten. Velkommen til deg. Ole B. Jarlvang, velkommen til deg. Og skal jeg si deg, når vi først skal ha en festaften, så er det mye erfaring her oppe når det gjelder å feste. Det skal godt gjøres å finne makene til festforsamling. Forskjellen på før og nå, det at man våkna med tømmermenn. Nå kan man våkne med selve tømmermannen. Klinkende edru. Huske alt sammen. Med glede og fred i hjertet. Og vi ville så gjerne fra menigheten i Philadelphia, Ludvig Carlsen og Lise. Det mange som har lurt på om hvorfor har ikke Lise Carlsen fått medalje. Og da pleier jeg å si, det vet jeg ikke. Men det jeg vet er i alle fall at hun er medaljens forside. Vi kan ikke tenke oss Lise uten Ludvig, eller Ludvig uten Lise. Og jeg vet seg imellom så har de fordelt både æren og gleden og takknemligheten for fortjenstmedaljen for lenge, lenge siden. Men hvis jeg får lov å si litt mer enn akkurat på vegne av Philadelphia, og gratulere igjen, som jeg også har hatt anledning til før, så vi som pinsebevegelse i Norge takknemlig til Gud, for at Gud har reist opp midt i vår bevegelse, evangeliesentrene. Det nemlig sånn at evangeliet løfter så fort, at i løpet av en generasjon eller to, så løftes man så høyt i livet. Man får ordentlig jobb, og man får ordentlig familie, og man får så ordnet forhold, at man står i løpet av en generasjon eller to i fare for å bli besteborgerlig, og bli så vellykket at man virker frastøtende på folk som sliter med livet. Og det derfor så mange menigheter og bevegelser sliter med rekruttering, fordi at selve menigheten eller bevegelsen virker avvisende, for man tenker at sånn kan jeg aldri bli, i stedet for å virke tiltrekkende på syndere av alle slag. Og da vi helt avhengige av at Gud reiser opp folk som får en evangelistgave til å nå mennesker som sliter med livet sitt. Og derfor så vi takknemlige for å vite at Pinsevennens Evangeliesenter er en vekkelsesbevegelse midt i pinsebevegelsen. Og sånn sett så fornyer den pinsebevegelsen på det aller viktigste og på det aller beste innenifra. Og det vi takknemlige til Gud for, og det vi takknemlige til dere for. Tusen hjertelig takk skal dere ha, og Gud velsigne dere. Skal jeg slutte med å lese et lite avsnitt, men før jeg gjør det, skal jeg fortelle bakgrunnen for hvorfor jeg gjør det akkurat her i kveld. Jeg sto på julaften gudstjeneste, familiegudstjeneste i Philadelphia Kristiansand, og var like velkvedd kledd som i kveld, og så utover en festkledd forsamling, og snakket noe om det at i bursdagsselskap så skal alle være pent kledd, og ungene satt med sløyfer i håret og hadde tatt på seg finstasen. Mens jeg står og sier noe om dette store bursdagskalaset for Jesus, så kommer det en mann opp midtgangen med en rimelig sliten frakk, to plastposer, og så egentlig ikke festkledd ut. Jeg så at vaktene ved døra var veldig tvilsomme om de helt tatt skulle slippe han inn. Men han ble stående midt foran i midtgangen med bærepåsene og se på meg. Og hele forsamlingen dirret av spenning. Hva
gjør han nå? Og hvem bærer han ut først? Og jeg må si at jeg synes det vanskelig når sånne ting skjer midt i møtet. Sånne opptrinn ikke alltid så like lett å takle. Jeg spurte forsamlingen pent om de kunne tenke seg å synge en julesang, mens han og jeg tok oss en tur. Og så tok jeg han med bak plattforma. Der foregikk ting ganske fort, for vi skifta tøy. Han fikk skjorta og slips og dressen min, og så fikk jeg fillene hans. Og så kom vi ut når julesangen var slutt, og så fikk han sitte på plassen min, mens jeg preka i fillene hans. Og budskapet var, det var noen gjetere, noen hyrder der i nærheten, som aldri våget seg til tempelet eller til slott. De var ikke gode nok, var ikke fine nok, var ikke flotte nok. Men da kom det en og ble som dem. Han lukta som dem, han sov som dem, og han er som oss. Det var noen hyrder der i nærheten. Ikke fordi at de var i nærheten, men fordi Gud er i nærheten av hyrdene. Det vil jeg at denne kvelden skal være. Hvis du føler deg som en vis mann, så er vi veldig takknemlige for det. Fordi vi skal offre til evangeliesenteret senere i møtene. Og da gjelder det for deg at da skal du bøye deg, åpne dine skrin og bære fram dine gaver. Vi tar imot i kveld offer til evangeliesenteret i form av gull, røkelse og myrra og norske kroner. Sånn at vismenn og hyrder i kveld kan feire at Jesus er og gjør under. Amen. Ole B. Jeg har et hjertelig takk til pastor Egil Svartdal som innbød oss hit og har tatt så vel imot oss. Hjertelig takk skal du ha. Det synes jeg også er noe å klappe for, de gode ord han ga oss. Og vi synes det er veldig, veldig stas å være her i Pinsebevegelsens storstue i Philadelphia. Jeg for min del har jo vært her fra jeg var liten gutt, ja til og med i gamle Philadelphia. Lenger inn i gården her, så gammel er jeg, men veldig trivelig å treffe mange av mine eldre venner også her. Og som dere ser, her fylles plattformen av senterfolk, mennesker frelst, løst fra lenker. Og vi gleder oss da spesielt over at vi har Lise og Ludvig i god form hos oss. Veldig trivelig at dere er såpass spreke etter slikt arbeidspress og en del sykdom siste året. Vi ber til Gud for dere og gleder oss over at dere kan holde et slikt tempo. Ja, for det nytter ikke å bremse opp, ja, jeg prøvde og mange andre, det prøvde å bremse Ludvig. Det er noe i, kanskje noe i blod, jeg vet ikke, men i alle fall Kalle er så sterkt, så han bremser ikke opp, uansett. Og derfor trengs det stor styrke og mye forbønn. Vi gleder oss over disse gjestene som har kommet hit og vil gi en hilsen i forbindelse med dette festmøtet. Det er helseminister Dagfinn Høybråten. Det er jo veldig fint at du tok deg tid og ville og kunne komme. Og likedan Kåre Kristiansen, han har bedt om å få litt god tid, så bare så er det forberedt på det, men han pleier jo å fylle tiden veldig bra, så det skal ordne seg. Og Finn-Jarle Sele, det er redaktøren for dagen, han som våger der andre ikke tør, han som skriver der hvor andre bøyer henne, han som står for sannheten uten å ta hensyn til om noen misliker det. Det er slik en kristen presse skal være. Velkommen spesielt også til dere. Hornorkesteren. Det er veldig stas at dere kunne komme hit nå under ledelse av Svensen. Det er han som står for ledelsen nå. Det er flere ledere der, men i dag er det altså han og de. Takk for at dere kom og du kom, og vi skal få høre mer til dette. Så takk til deg, Kåre Svensen, at du hadde hornorkestret med deg. Egil Svartdal sa det at vi kan stille med hornorkester, liksom spesiell festivitas da, når vi hører marsjer og slike fine toner. Veldig bra. Vi skal få en sentersang nå. Først, sentermusikken. Og la oss glede oss over, be til Gud for dem. Ja, fryde oss over at dette er mennesker som er en frukt av evangeliesenterets arbeid. Det er noen få av dem, for det er mange, mange tusen som kunne vært her i dag. Men det spretter over hele landet. Fra nord, helt nord i Norge, til sørligste spiss.
Men nå synger de om Jesus. Det er mange gjester og mange som har et godt ord å si i dag, men jeg synes at det er riktig å la Daniel Carlsen, bror til Ludvig, få komme med en hilsen. Vær så god, Daniel. Det er nemlig slik at han er en av Ludvigs store slekt. Og jeg har enda ikke oppdaget noen i slekta til Ludvig som ikke er frelst. Det ser da faktisk ut som alle etter hvert har blitt frelst. Slik at det ga tungt ekko helt inn i Østfold kommunes indre gemakker, at så mange var blitt frelst. Sosialkontoret fikk mindre å gjøre, politiet fikk mer mulighet til å ta seg andre ting. Store ting er kraft i Jesu navn. Vær så god, Anne. Ja, det er jo en stor dag for oss. Den største dagen vi opplevde i vårt liv var når vi ble frelst. Når Jesus fikk en dimensjon, en plass i vårt liv, forvandlingens under var et faktum. Men det måtte noen bringe dette hjem til oss,
Mamma og pappa hadde blitt frelst I dette fattige, enkle huset hvor vi vokste opp. Det var et lite, det var det minste huset på Eidsvoll, tror jeg, og det dårligste isolerte huset. Og det var, utgangspunktet var så lavt, så det går ikke an å beskrive. Og det var et fattigslig hus på gull og gods, men mamma og pappa hadde fått tak I kjærlighetens kilde, fått tak I Jesus. Og dette ble for varmt for Ludvig, som dere kjenner til, og han rømte hjemmefra. Og inn I denne familien ble jeg frelst. Pappa hadde blitt frelst noen måneder før jeg ble født, og pappa var også en alkoholiker, stor og sterk. Han hadde tatt naboen på strak arm og løftet naboen over gjerdet, like før han ble frelst. Så naboen vår ble veldig glad for at pappa ble frelst. Det går an å bli så frelst, og naboer og de rundt oss blir glad. I dette hjemmet så var det mange bønner til den levende Gud om at Jesus kunne gjøre under. Og mammas bønn, det var at det send noen I Ludvigs vei. Det var ikke alltid så lett for mamma å komme inn til Oslo og rundt der Ludvig foregikk, men det var å sende noen I hans vei. Og en dag så kjenner dere historien. Mamma og pappa fikk bønnesvar. Dette enkle hjemmet fikk lov å se at Jesus begynte å bevege seg I den fattige, enkle familien. Og når Ludvig og Lise ble frelst, og de kom og besøkte meg og kona mi etter 14 dager, en tre ukers tid, etter at de hadde blitt frelst, da så jeg og Solveig en side av kristendommen som vi var så veldig interessert I. Og jeg sa det til Solveig at dette må vel være det man kan lese om at Jesus gjorde. Det var en utstråling, en kjærlighet, en nød for oss andre som ikke hadde blitt frelst. Og det var liksom han, det var med en gang så begynte Lise og Ludvig å ville vinne mennesker for Gud. Og det ble jo nærliggende at vi I familien, vi ville jo gå og høre på broren vår. Og jeg hadde ikke vært på noen møter og hørt noe sånn forkynnelse til jeg var en liten gutt. Jeg var med pappa og mamma og sovnet på fanget deres. Men jeg synes at både predikanten og mange andre sovna der, så det var ikke så veldig godt å være på sånne møter. Men så det passet liksom ikke for min stil I ungdomsårene å gå inn I sånne møtesammenheng. Men når Ludvig og Lise, friske, sunne og den ektheten, som hadde grepet den, da ble lysten til å gå og høre stor. Og på det grunnlaget så gikk vi og hørte. Og jeg må si at jeg synes ingen preker så godt som Ludvig den dag I dag. Jeg synes ingen får klart å male Jesus på en sånn enkel og fin måte som Ludvig. Jeg sier dette, for jeg har vært og hørt, jeg har vært frelst I 15 år, jeg har vært på veldig mye møter, jeg elsker å være der Guds ånd og jeg hører veldig mye tale utleggelse av skriften, og det veldig bra, vi har masse dyktige forkynnere, og det skal vi ta vare på. Men for oss I familien så Ludvig den store predikanten. Han har mammas omsorg I sine budskap, han har pappas advarende røst innimellom, Og på dette grunnlaget så ble vi frelst alle søskene til Ludvig. Alle sammen. Mamma hadde 9 barn, og så tok hun til seg jenta. Så var 10. Alle sammen ble frelst. Og selvfølgelig måtte jo alle bli det som vi var gift med. Så det ble jo en vekkelse, det ble en menighet bare I familien her. Og så, nå I dag så jobber vi mer eller mindre for Jesus samtlige I familien. Det stort. Dette enkle hjemmet hvor mor og far... Fostret frem oss, så fikk vi lov å se at Jesus tok ut en spesielt, som han hadde brukt til rik velsignelse. Han gått helt inn I konge, regjering, helt på topplan. Enkle budskap om at Jesus løsningen. Og det for meg så det så stort, så jeg kan ikke fatte og forstå at en av familien skulle få en slik en utmerkelse. Kongens fortjenestemedalje I gull. For oss så det så stort. Hadde mamma og pappa levd, så hadde bildet vært komplett. Vi hadde unnt mamma og pappa å få lov å være med og se at frukten av deres omvendelse
og den ærlige fremføringen av budskap om Jesus, og den totale forvandlingen i pappa og mammas liv, at det hadde sånne konsekvenser i en hel familie. På dette grunnlaget så vil jeg takke Jesus, som han gjorde det mulig. Våre store frelser, tømmermannens sønn, hyrden over alle andre hyrder. Han som kom, ble født i en stall, kom ned i krybben, som er bevis på at den skulle bli mat for oss alle. På dette grunnlaget så fikk vi lov å ta imot han, og det forvandlet våres liv. På dette grunnlag så vil jeg gratulere deg igjen, Ludvig. Jeg har gjort det før, ved flere anledninger, og jeg benytter anledningen til å si igjen, jeg er stolt av deg. Det er ingen som Ludvig i våres øyner, i våres families øyner, så du må ha meg unnskyld at jeg sier dette, men vi er veldig glad i Ludvig. Han har betydd mye for oss. Han kom med kjærlighetens budskap. Ingenting er umulig for Gud, det fikk et ansikt. Og det har vi fått over sett følgende av. Vil jeg tilbe få en marsj av hornorkestret. Når det gjelder, mens dere finner det frem, så vil jeg ta opp den tanken. Dere kan tro vi har fått en hel del vennlige hilsener, Kåre Kristiansen og jeg. Hvorfor fikk ikke Lise gullmedaljen? Og det er vel ingen noe sted som tror at vi ikke unnte henne den. Men jeg vil jo si det slik at det hadde ikke vært noen særlig sensasjon om Lise hadde fått, og det hadde vært en selvfølge. Og det kan hende kommer også. Men det var nok litt mer sensasjon at det ble et ja til gullmedalje for Ludvig. At Lise og Ludvig samarbeider og gjør denne gjerningen sammen, det er noe vi alle vet, og Lise er like mye fortjent av det som Ludvig. Men det var en veldig seier akkurat det. Og vi kunne ikke få to medaljer selv, men det var en veldig seier det at vi kunne få den til Ludvig for. Nå vet ikke jeg, Kåre Kristiansen, jeg har ikke fulgt opp dette her, og Jan P. Syse er jo død, men han hadde et veldig godt hjerte. Nå var Willoch inne i bildet også, jeg kan tenke meg at Willoch og Syse samtalen litt, de er jo litt inngift og sånn, og begge var jo på toppen i en viss politisk sammenheng, så de kunne snakke sammen. Og jeg kan tenke meg at Syse med sitt gode hjerte, når det ble snakk om at dessverre, de som er straffedømt, de kan ikke få noen gullmedaljer. Det aner meg at Syse forsøkte med at, ja, han er jo det. Og Willoch da, ja, han har fått en straff. Ja, ikke kanskje en da, men han har, ja, det er to ganger han har straffet. Det er kanskje litt mer, jeg synes jeg hører, hva? Jan P. Syse. Ja, hvor mange ganger han straffet da? Ja, 18 ganger. Hva?
Da begynner det å bli vanskelig. Men sannelig så gikk det igjennom. Og etter de mange årene i fengsel og i celler, vi fikk et tilbud om å overta Grønlandsleire, politistasjonen. Grønland politistasjon. Og vi fikk kart over rommene der, men Ludvig visste at det var veldig små rom og svært lite brukbart for oss. Han kjente innsiden av flere av disse cellene. Kastet inn der av sinte og selvsikre betjenter og politifolk som mente de hadde full rett til å behandle ham ganske røft. Men merk deg det, kjære bror og søster, i Guds evighetsråd lød det, han er med et utvalgt redskap. Det skal vi ikke glemme når vi ser mennesker som kanskje du og jeg har lett for å se ned på. At det kan være utvalgte redskaper for Gud. Sånn som Paulus, hvem ville tro at den personen kunne få det ordet? Men slik var det også med Ludvig. Jo, det var en seier, og vi gleder oss veldig med Ludvig. Og han har delt dette med Lise og med medarbeidere, og det vet vi så vel. Men vi vil se hva fremtiden viser. Det kan nok bli mer gull. Da får vi høre hornorkesteret. Under ledelse av Kåre Svensson. Thank you.
Svein, du vet hva det betyr at det satses for evangeliesenter. Jeg har fulgt med Svein en del og sett hvordan Gud har reist ham opp ifra det som så helt håpløst ut. Det var mange år. Guds fred. Jeg skal være veldig kort. Det er i hvert fall enormt stort for meg å få lov til å være med her i kveld og komme frem som et vitne for Jesus. Etter 17 år som misbruker og sprøytenarkoman og fengselsopphold, og for snart 7 år siden satt i Bergen landsfengsel, hadde lyst til å ta mitt eget liv og hadde ikke mer å leve for, og fikk høre om evangeliesenter og tenkte det at kanskje det er håp for meg der, og jeg har prøvd så mye annet, kanskje det kan være redningen. Og så fikk jeg lov til å komme inn på evangeliesenteret og fikk lov til å møte kjærlighet, og jeg fikk lov til å komme under ordets forkynnelse. Og troen den kommer av forkynnelsen av Guds ord som en hører. Og så fikk jeg lov å ta imot at Jesus etter en ukes tid. For å være helt kort, så er det nå nesten 7 år siden. Jeg har fått ettergitt 1 million i gjeld. Jeg er gift. Jeg har fått 2 barn, og den tredje får jeg nå i februar. Jeg begynte å jobbe på Gartnerhallen. Jeg endte opp som distribusjonsleder med 15-20 mann under meg. Så fikk vi kall til tjeneste, meg og min kone. Og jeg sa opp jobben på dagen, og så ringte jeg til de som sier det, de sier Lise, det er dette vi bare ventet på. Og så gikk vi inn i tjenesten der og begynte som miljøarbeidere på Østerbo. Og etter ganske kort tid så gikk jeg inn som avdelingsleder på Østerbo. Var der i 16 måneder, og så ønsket vi å komme lenger sør, og så spurte jeg igjen Lise og Ludvig om det var mulig å komme litt sør på sikt på et par års tid. Og etter 3 timer så ble jeg spurt om jeg ville begynne på Solbakken som bestyrer. Og der er jeg i dag. Og jeg må si det, å få lov til å være på et evangeliesenter, der er vekkelse. De siste 14 dagene så har vi fått lov til å be med 8 sjeler til frelse. Det var en gutt som ble frelst i går på Solbakken, siste mann i rekken. Så nå er det snart ny dåp igjen. Jesus han er med og han frelser. Og vi går ut med evangeliet der vi kan gå ut med det. Og jeg har lyst til å ha en oppfordring til alle evangeliesenterne som jeg kom til å tenke på i dag. Og det er at vi er takknemlige for støtten vi får fra departementet og fra sosialkontorene. Men vi må ut med evangeliet. Hvorfor kan ikke alle beboerne sende et julekort til kuratoren sin og takke for støtten og si det at de er blitt nye skapninger av Jesus og at Jesus er glad i dem. At vi bruker de anledningene Herren gir oss. Jeg er evig takknemlig. Jeg får lov til å si at jeg er evig takknemlig til Lise og Ludvig, og det er den familien har betydd for meg. Noe helt spesielt, alle sammen der i den familien har betydd utrolig mye for meg. Jeg har bodd hjemme hos broren Hjalmar. Jeg har hatt sjelesorg hos Sonja, Daniel. Jeg synes jeg har hatt med alle den i familien å gjøre, og det er noe spesielt med de menneskene. De har en spesiell kjærlighet som jeg aldri har opplevd hos andre. Må Gud velsigne Lise og Ludvig på en spesiell måte. Og må dere huske på det i forbønn, alle sammen. Amen. Takk for det. Ja, fra all elendighet så har det blitt noe solid og fint og trygt med Svein. Han er til stor velsignelse. Vi skal få lytte til Kåre Kristiansen nå. Han er jo tidligere olje- og energiminister, og var jo den som tok initiativet til dette søket om gubletallet. Jeg var med på det også. Og dette gikk jo igjennom. Kåre, nå har jeg fått inntrykk av, som kanskje flere husker, at Kåre Kristiansen er veldig imot sånn utdeling av priser. Han var voldsom her for en tid siden. Gikk ut av en kommitté fordi han ikke likte den måten å gjøre det på. Men dette her likte du. Ja, det likte jeg. Det kommer på hvem som skal ha den. Ja, det er riktig som Hjalmar allerede har sagt, at jeg ba om å få god tid, men jeg ba om å være litt mindre restriktiv overfor meg enn for noen av de andre. Men nå, når jeg hører han går så langt som til å gi meg bedre tid, god tid, så er det veldig oppmuntrende selvfølgelig.
For saken at jeg ledet jo den seansen vi hadde da medaljen ble utdelt til Ludvig. Men da, eftersom dere vet, så kan en som leder møte i grunn, har han begrenset anledning til å tale, så jeg synes ikke fikk sagt noe særlig til Ludvig om bakgrunnen for denne søknaden slik jeg ser, og det det jeg hadde ønsket å si litt om denne gangen. For jeg hadde en sjef for noen år siden i Sosialdepartementet, da jeg var statssekretær, og han var sånn litt selvironisk, kunne være, ganske morsom, det var Årvik, Egil Årvik, dessverre død for mange år siden. Men han sa det slik når han skulle ut på møter og som statsråd representere, så sa han det at jeg skal ut og kaste glans, sa han. Og det er noe av det samme jeg føler her i dag. Ikke det at jeg skal kaste glans, men vi skal få lov til å gå med glansen av Ludvig og Lise og det arbeidet som de utfører. For det er, tror jeg, slik at det ikke bare er til Ludvig, dette skjer ikke i forbindelse med han bare, men det er til alle de som står bak ham, og det er han selv understreket, og det er ikke minst til hans hustru, som har gjennomført en slik innsats for denne saken, som vel ingen andre enn kanskje Ludvig kjenner til. Og vi føler det vel slik, alle vi som har fulgt med og vært litt med og hatt litt med denne bevegelsen å gjøre, at vi har oppnådd noe. Jeg har vært politiker i mange år, dere kjenner godt til det, og av og til, og ikke minst på mine gamle dager, så lurer jeg på, skulle jeg brukt livet til noe helt annet? For det er jo ikke alltid at man synes resultatene blir slik man ønsker. Og da er en veldig oppmuntring, en veldig glede å få lov til å være med og medvirke litt til det som er skjedd da Ludvig fikk kongens gull. Vi føler det som noe som er gitt til han først og fremst, men også til alle de som har hjulpet ham. Og kanskje, ikke bare kanskje, men særskilt til hans hustru. Men jeg vil også gjerne ta med at ved siden av at dette er en oppmuntring og en berettiget honnør til Ludvig og til hans bevegelse, så er det også en veldig honnør til hans majestet. At han har et slikt syn, og at han gir medaljen for det arbeid, det evangeliske og sosiale arbeid som er utført i regi av evangeliesentrene og med Ludvig og Lise som har drevet det hele frem. Takk til deg, Kåre. Hjertelig takk. Det ble jo ikke så langt som truet med. Det var bra det der. Og Gud signe deg i din innsats når det gjelder også dette med ambassaden i Israel. Vi har en bror her som for noen år tilbake ikke var så veldig troverdig når det gjaldt penger og regnskaper og sånn, men han er den lønnsansvarlige på landskontoret vårt. Det er en riktig kjær bror. Han presenterer deg selv. Jeg heter Morten Olsen, og jeg jobber på Evangeliesenteret med lønninger der, så jeg har en liten gave til Ludvig og Lise fra oss som arbeider på senteret. Si lenge du har vært frelst. Jeg skal si hvor lenge jeg har vært frelst. Philadelphia, Oslo. Her satt jeg omtrent på første benk for cirka 8 år siden. Da var det en av gutta som sitter her oppe, Thor Halland, som hadde finne meg borte i gata her, hvor jeg satte sprøyte med heroin. Og så ba han meg med på møte, og jeg satt på første benk her og var veldig med, jeg da. Jeg var jo ikke helt nykter, så dette synes jeg var sånn som jeg festet, jeg vet du. Og her oppe sto Ludvig og talte, og evangeliesenteret oppe på plattformen. Jeg var førstemann fram til forbønn bort på der, husker det. Og Ludvig ba for meg for første gang. Det var det siste året jeg var sprøytenarkoman. I løpet av et år da, så skjedde det mange ting. Og rundt omkring meg, og jeg kom inn på evangeliesenteret etter et år. Så jeg har vært frelst nå i snart 7 år. Og fått oppleve det at Gud har brukt for oss en som meg. Og takk og lov, han er ute og preker og vitner til stor velsignelse. Skal jeg ikke avbryte? Nå har du noe du skal... Ja, det jeg tenkte på, det var Ludvig
Du har vært litt syk i år. Vi er mange som arbeider for deg, og Lise. Vi vet at dette arbeidet er avhengig både av... Altså, sitt ved siden av deg der, og... Men det er også avhengig av at mennesket støtter opp om arbeidet. Og vi har lyst til å vise dere at også vi som jobber på senteret, vi er med å ta et tak og gi dere en gave nå. Og dette er gjort sånn på sparket i all hast. Vi har her et gavebrev til Ludvig og Lise Karlsen på... Vi tok opp et offer før møtet, vi vet du. Vi som jobber på evangeliesenteret. På 18.400 kroner som vi har samlet inn til dere. Og det er gjort i all hast, og det kan jo godt hende det blir mer også. Men dette er ærlig gjort, og jeg har ikke plussa noe på. Så, så vær så god fra alle som arbeider på Evangeliesenteret. Takk skal du ha. Meg å kjenne dine veier og gå dem trøst i skritt for skritt. Jeg vet at hva jeg fikk i eier er borget godt og alt er det. Men vil din sterk han meg leder, jeg aldri feil på målet se. For hvert håp som dør her nede, får jeg et håp i himlen med. Lær meg å kjenne dine og tenke dem. Og når jeg angst mitt hjerte banker, da må du kalle mot frem. Og jeg har tenkt meg trett til døden, så si hva du har tenkt, å Gud, da kan jeg se at morgenrøden bak tvil og vande vender. Lær meg frem for alt å kjenne din grenseløse kjærlighet, som jo kan tusen stjerner tenne når lykkens sol er sunket ned. Den tørrer tåren som den skaper og leger hva den såret har. Dens vei går gjennom hva vi taper, den gir oss mer enn hva den tar. Den gir oss mer enn hva den tar.
Vi skal få høre statsråd Dagfinn Høybråten nå, helseminister. Og jeg tok med meg en liten bit ifra avisen, hvor Dagfinn Høybråten, helseminister, uttaler seg i forbindelse med denne tragedien som vi ser nå ruller over landet vårt med også den umoralen med dødshjelp. Så sier han, det er livshjelp som trengs, ikke aktiv dødshjelp. Aktiv dødshjelp vil være en fallitterklæring for et moderne velferdssamfunn. Derfor vil vi sette tungt på dagsorden, hvordan vi kan styre omsorgen for døende mennesker og gi dem en bedre tilværelse. Det er en stor statsmann verdig og en kristen statsråd verdig. Gode ord. Takk skal du ha. Vær så god, Høybråten. Det er slik det skal lyde. Ja, kjære venner, kjære Lise og Ludvig. Det er en stor glede for meg å være med på dette festmøtet og bringe en hilsen fra den norske regjering med takk for den innsats som dere har gjort og gjør sammen med hundreder av andre for de vanskeligst stilte i dette samfunnet. Det er en samfunnsinnsats dere gjør, i tillegg til at vi vet at det er en tjeneste for Herren. Det er et privilegium for meg å få være her, et privilegium å kjenne dere. Dere har gjennom lydighet og hardt arbeid vært med på å realisere det de fleste ville sagt var helt umulig. Men dere har stått i tjenesten hos en oppdragsgiver som ikke kjenner ordet umulig. Overgitt til denne oppdragsgiver har dere vært med på å sprenge mange grenser i mange menneskers liv. Dere er blitt hedret, og det med rette. Norge har mye å takke dere for. Dere har sett mennesker totalt forandret der alt det offentlige kunne sette inn kom til kort. Vi vet hvorfor. Dere står i spissen for et arbeid som ikke bare appellerer til hodet, men som taler til hjertene. Og jeg tror vi trenger mer av det i dette samfunnet. Her ligger også noe av hemmeligheten, at hjerter møter hjerter. Det vil jeg gjerne komme litt tilbake til. Men jeg tror den aller dypeste hemmeligheten ligger i dette. Den dype åndelige sannhet som ligger i det at det dere har gjort mot en av disse mine minste, det har dere gjort mot meg. Jeg tror vi her er i nærheten av en av de aller dypeste hemmeligheter i Guds rike. Guds bolig er i det høye og hellige. Ja, det vet vi. Men det står også at han bor hos dem som har et sønderknust hjerte. Det er en møteplass mellom menneske og Gud hos den som er sønderbrutt. Og det er en dyp åndelig hemmelighet som skulle gjøre at vi flokket oss omkring akkurat dem, for der er Gud. Det er et spesielt gudsnærvær hos den som er langt nede, og jeg tror faktisk det er en av hemmelighetene bak det som på det ytre plan kan se ut som en menneskelig suksess. Hans Majestet Kongen har gitt sin heder til dette arbeidet. Det er vel fortjent. Jeg synes mor Teresa satte det hele i rett perspektiv da hun mottok sin medalje og ble kalt til Hans Majestet Kong Olav i audiens. Og hun ble spurt etterpå, var du ikke engstelig, var du ikke nervøs når du ble kalt til slottet for å møte kongen? Nervøs? Nei, jeg møter kongenes konge hver eneste dag. Og da var det Nobelkomiteens leder la til, for egen regning, slik taler en som bare har en sjef. Jeg vil be dere begge to kommer fram og ta imot en blomst
som jeg har lyst til å gi dere på vegne av regjeringen og Sosial- og helsedepartementet. Vi er jo heldige som har en sånn helseminister her i Norge. Synes du ikke det? Tenk å ha en som er frelst og tro på Jesus. Og det dobbelt styrke. Takk skal du ha. Vær så god, sitt. Jeg ikke helt ferdig. Jeg har ikke bedt om å få tale lenger, men han sa at jeg fikk lov. Nei, jeg skal ikke det. Men jeg har noe på hjertet. Som har med hjerter å gjøre, for jeg sa at jeg tror noe av hemmeligheten bak det vi har sett i evangeliesenterets framvekst er at de appellerer til hjertene. Og det er ikke så lett for et offentlig system å gjøre. Det er noen som tror at vi kan bevilge og vedta oss til alle mulige ting i dette landet. At vi kan kompensere oss fra det meste. Men hverken storting eller kommunestyre eller regjering kan bevilge kjærlighet. Det kan bare komme fra levende hjerter, som har omsorg for sine nærmeste, som har omsorg for sine medmennesker. Og dette samfunnet blir et fattig samfunn, hvis ikke vi har det. Og vi politikere kommer til kort, vi, i forhold til det, å kommunisere med hjertene. Jeg var i Washington for et par år siden, spiste frokost med Bill Clinton. Det var ikke så veldig eksklusivt, for det var 3500 andre som gjorde det samtidig. Men det var mye makt samlet i den frokostsalen. Fra 150 forskjellige land. Og så sier en av senatorene som hadde hovedtalen: problemene i dagens samfunn gjelder primært hjertene. Nasjonens sjel er summen av individenes karakter. Og det er visst det er viktig med balanse i statsbudsjettet. Og det er en rekke andre forhold vi må løse på nasjonalt plan, men uten at det skjer en forandring i hjertene, vil vi fortsatt oppleve et underskudd i sjelen. Gjennom århundrene har menneskene hatt en hang til å søke politiske løsninger på hjertets problemer. Offentlige myndigheter, sa Sam Nunn, må på alle nivåer spille en rolle i forhold til disse utfordringene vi har, men jeg tror ikke vi kan spille den mest avgjørende rollen. Jeg tror det eksempelet vi representerer, ikke minst for unge mennesker, kan vise seg å være det viktigste ansvaret for oss som er i det offentliges tjeneste. Vi må demonstrere med våre daglige liv at det er mulig å være involvert i politikk og samtidig bevare intellektuell ærlighet og moralsk framferd. Måtte vi som ledere bli klar over at vi først må være tjenere. Måtte vi som konkurrerer på den offentlige arena huske at vi er blitt kalt til å elske våre fiender, sa senator Sam Nunn. Det var ingen tvil om at han grep oss med sin utfordrende tale. Vi opplevde at han fikk formidlet et budskap inn i vår tid. Ikke noe amerikansk tilpasset som ikke angår oss selvgode nordmenn. Nei, vi står midt oppe i de samme utfordringene. Et gammelt ord som heter «bevar ditt hjerte framfor alt som bevares, for livet utgår fra det». Og nå skal jeg ikke tale om forebyggende helsearbeid, skjønt kanskje noen av de tilstedeværende kunne trenge å høre det. Men jeg skal nettopp peke på at når hjertene harner i et samfunn, da avles ukjærlighet. Da kan det oppstå brudd i menneskelige relasjoner, og samfunnet blør. Og de politiske løsningene på oppløsning av familiebånd er på en måte å sikre at oppløsningen går ordentlig for seg, og så betales for skadevirkningen over trygdebudsjettet. Men vi trenger noe mer enn dette. Vi lever i et samfunn hvor hver tredje storbyborger ikke engang kjenner naboen. Hvor ensomheten faktisk er blitt den store folkesykdommen. Og vi kan altså ikke bevilge kjærlighet ved flertallsvedtak i storting og kommunestyrer. Vi kan i beste fall gi noen erstatninger. Likevel
er ensomhet, mangel på opplevd kjærlighet og årsak til mange av våre største utfordringer. Ungdomsproblemene er rusgiftbruken, psykiske problemer og selvmord. Politikken kommer til kort uten at vi spiller på lag med de som kan tale til hjertene. Og derfor er det at Stortinget har bevilget penger for å støtte og anerkjenne det arbeid som Evangeliesenteret gjør. For det offentlige må spille på lag med de som taler til hjertene. Det er mitt budskap som helseminister i dette møtet og inn i den tjenesten som Lise og Ludvig står oppe i sammen med hundrer av andre. Vi ønsker som regjering å reise en ny verdimobilisering i dette samfunnet. Ikke fordi det er på moten. Vi har talt om det i mange, mange år. Men nå opplever vi at det treffer noen strenger i folket. At tiden er moden for en bevisstgjøring på at det faktisk er noen verdier som må avgjøre våre valg, både som enkeltpersoner, som bedrifter, som organisasjoner, og som et helt samfunn, som en hel nasjon. Og vi ser at mange begynner å innse dette. Og mange blir nysgjerrige på hva dette er. Og mange vil være med i den verdimobiliseringen. Og det er underlig og sterkt å få lov til å være en del av det. Og få lov til å merke seg den smule undring som også gjør seg gjeldende i mange kretser rundt akkurat dette. Jeg skal avslutte ikke med å sitere skriften, men å sitere Verdensgang. For der kan det også av og til, en gang iblant, stå noe veldig fornuftig. Det var en av Akersgatas mest solide og erfarne journalister som skrev på side 2 i Vårt Land, nei, i Verdensgang, for et par uker siden, noen rosende ord om vår kjære statsminister. Og så avslutter han med å si at det kan jo hende den regjeringen kan komme til å bli sittende lenge, for statsministeren har jo bedt om Guds hjelp, og hvis han får det, så kommer det til å gå bra. Og så skriver denne journalisten videre at det er så mange ting mellom himmel og jord vi ikke forstår etter dette regjeringsskiftet. Det er et uttrykk for en undring som jeg tror mange deler, som jeg selv deler, og jeg hadde lyst til å ta dette fram også ved denne anledning og si en hjertelig takk også fra vår side for den støtte, den varme, den omsorg og den forbønn som møter oss i vår gjerning. Hjertelig takk skal dere ha. Ja, det var helsebringende ord. Hjertelig takk skal du ha. Du verden, hvilket bønnesvar at vi har frelste mennesker i slike posisjoner. Takk og lov, Gud signe deg. Vi følger det med forbønn. Monica, vil ha en liten hilsen til mor og far. Ja, jeg har jo også fått tatt den gleden av å gratulere dem tidligere. Og det er klart at vi er stolt, vi som er barna nå i dag. Og som jeg sa også når han fikk fortjenstemedaljen, det var at dette fortjente han. Og det var nesten på tide, synes jeg. For jeg har sett dem på nært hold, og jeg vet hva de har gitt avkall på. Og jeg vet også hva de har forsaket. Men jeg vet også velsignelsene som har rådet i vår familie, på grunn av det steget de har tatt. Og jeg vil selvfølgelig gratulere så mye jeg også. Og jeg fant et lite kort i Bibelen min her. Gud er en kongelig, skapende Herre, som alltid på nytt sier et «det bli». Av ditt livs ruiner lar han et nytt liv oppstå. Men det som ligger på mitt hjerte nå, og som jeg ber om nesten daglig, det er at Gud må utruste enda flere mennesker som kan gå på denne visjonen som de har hatt. Og nå, når de er her, og de er sterke, de har helsa i behold nå, så har de veldig mye de kan gi fra seg, så at andre også kan gå på deres visjon. Amen.
Ja, Monica har vært med i mange år og gjort en stor innsats. Nå er hun bestyrer på Varna, et stort senter vi har, hvor det kreves mye, men hun ser ut til å være rette person på rette sted. Vi er veldig takknemlige for hennes innsats. Vi skal få høre Lise og Ludvig også, men først skal vi høre en person som har kommet fra Bergen. Det er Finn-Jarle Sele. Ja, her må hun jo være kortfattet også, ikke bare si hva hun mener. Og det har vært fantastisk å sitte her. Det er jo bare bønnebarn vi får presentert hele veien. Først Ludvig, og så alle disse her. Kåre Kristiansen sa det sånn her fremme, der er vel ikke noen plattform i noe sted i verden som representerer flere år i fengsel enn det vi har her fremme nå, og alle frelst. Og så kommer en helseminister som jo også er et resultat av en bønnevekkelse i Norge, der har vært med å be her i Philadelphia. Så hvis den fortsetter nå å be, så skal det skje store ting i Norge. Jeg må få lov å si til Lise og Ludvig. De må kunne nevnes i den rekkefølgen også i kveld. At Anita og jeg, vi må ofte uttrykke det sånn at vi er glad i dere. Og vi takker for det at dere finnes. Og det er en stor ære å få lov å være med i dette besøket i dagen. Der begynte vi å skrive om under for alvor når Ludvig og evangeliesenteret kom inn på scenen. Og det ble så mange slike beretninger etter hvert at det kom signaler fra alle de andre kristne organisasjonene i Norge. Dere skriver jo bare om evangeliesenter og alle de underne som skjer der. Dere trenger en korrespondent som kan skrive om alle de andre også. Og det ville jo være det beste at det skjedde like mye under i alle kristne retninger etter hvert, og at vi fikk en korrespondent for hver av de. Men det er slik at vi fikk lov å skrive om dette, at der ekspertene hadde gitt tapt, der var det en som kunne. Som Ludvig pleier å si det, Jesus er løsningen. Ja, Ludvig og Lise og evangeliesenteret illustrerer konkret det som også er en hovedoppgave for en kristen avis. Nemlig det budskapet å fortelle at Gud kan, og at det nytter. Det er nemlig drøssevis av aviser som forteller om alle de problemene som står i kø i Norge. Det trengs en kristen dagspresse for å fortelle at det er en som kan løse de problemene. Og dere har gitt oss en anledning til det. Det er jo sånn at denne gullmedaljen, den er når halvparten Lise sin, fordi at Lise og Ludvig, de hører jo sammen som evangeliesenter og pinsebevegelsen. Og jeg vil ikke bare få hilse dere fra den kristne dagspress og den kristne avis, og ifra dagen, men jeg må også få bringe dere en hilsen ifra den kristne koalisjonen, hvor dere har vært med, for å løfte fram vekkelse og samfunnsreformasjon i Norge, og alle de venner som dere har der, blant kristenledere i Norge. Og så er det jo en ting med evangeliesenteret som ligner veldig mye på det som den kristne koalisjonen gjør i USA. Og det er jo at den erobrer TV for å komme inn til det norske folk med det budskap som løfter opp. Og det ser vi bare begynnelsen på. Jeg skulle ikke forundre meg om 4-5 år så er det Ludvig og Lise og evangeliesenteret som ligger først i den digitale revolusjonen. Når vi selv bestemmer om vi vil ha hjernevask på flere kanaler, eller om vi vil ha Guds sannhet på en god og stor kanal. La meg slutte med å si det at et lite bilde på denne virksomheten, det kan være det som skjedde ved en sånn nødhjelpssituasjon i utlandet. Det var en katastrofe, alle menighetene ble involvert, og der kom hver menighet og hentet sine, de som var medlemmer der. Så var det noen igjen som ingen tok seg av, og da steg en frelsesoffiser fram, og så sa han det at jeg tar meg av alle de som ikke tilhører noe sted. Det har Ludvig og Lise og evangeliesenteret gjort, og derfor så er det et arbeid for hele kristenfolk i Norge. For alle menigheter, kirker og organisasjoner.
Og derfor så har dere fått en oppslutning fra hele det norske kristenfolk, ikke bare fra pinsebevegelsen. Dere gikk til de som ikke tilhørte noe sted. Denne gullmedaljen, den er et håndtrykk til to merkelige vekkelser vi har i Norge, som en forløper for den vekkelse som kan komme. Den som vi har mellom rusofrene, og den som vi har mellom de reisende taterne. Og vi må konkludere med det at dersom vi hadde hatt like mye prosentvis vekkelse i alle andre folkegrupper i det norske samfunn, så hadde vi hatt en omfattende vekkelse som er det eneste som kan redde Norge i dag. Jeg tror altså at denne vekkelsen som vi ser her, den som har vært for de som folk sa var håpløse, den bringer oss en forventning om at det kan komme en vekkelse blant alle de andre gruppene som er vellykkede. For Jesus må jo kunne hjelpe de vellykkede når han har hjulpet de håpløse. Og jeg tror det at den gullmedaljen dere har fått av kongen, den kan bli til gull. Til vekkelsens gull for hele vår nasjon når denne vekkelsen får gå videre. Og det vil vi være med å be om og be for. Hjertelig takk til redaktør Finn Jarle Sehl. Vi skal få høre Lise og Ludvig nå. Men da må vi kanskje ha litt tonemusikk. Har du en kort greie? Så vi hører Lise og Ludvig etterpå. Lise, vær så god. Vennene vil gjerne høre deg. Og om ikke du akkurat fikk gullmedaljen i ditt navn, vi forgyller deg. Vi er veldig glad i deg. Er det flere som er det her? Glad i Lise. Takk for lov. Ja, takk skal dere ha.
Først så må jeg få lov å takke menigheten Philadelphia fordi at de stilte storstua til disposisjon. Og for alle dere som har møtt opp, jeg synes det er overveldende, det må jeg si. Og jeg har jo også gratulert Ludvig tidligere med medaljen. Men som jeg hører dere sier her mange at jeg hadde fortjent en medalje. Dere må ikke tro at jeg er lei meg fordi jeg ikke har fått noen medalje, for det har egentlig aldri vært i mine tanker engang. Så jeg har ikke sørget over det. Men jeg synes det er så stort det at Ludvig fikk medaljen, for det ikke minst for anerkjennelsen for dette arbeidet, også at Jesu navnet blir æra gjennom dette. Det er jo det vi må glede oss over. Så Ludvig, jeg må også si det at vi har hatt et liv før og etter. Og det har alltid vært spennende også å være gift med Ludvig, både før og etter. Og nå begynner det å bli noen år, og barna våre har blitt store. Jeg vet en som også hadde sett stor pris på dette her, det er sønnen vår, som ikke fikk oppleve dette. Men som det var sagt, så var det kanskje at mor og far fikk lov å skue litt ifra oven og ned og ta del i herligheten. Og det kanskje Kai gjør også, jeg vet ikke. Men jeg vet at det har vært offer, men jeg vet at da du opplevde å bli frelst og fikk lov å møte Jesus, så var det det største som skjedde i ditt liv. Og du fikk lyst med en gang, for det var jeg nær deg hele tiden og så at alle dine venner som fra tidligere, de ønsket du fikk del i akkurat det samme som det du eller vi hadde fått del i. Og jeg tror at Jesus utøste en spesiell kjærlighet i ditt hjerte. Og jeg husker det at når gutta og jentene der ute spurte å få en krone eller to, da, så ga du dem gjerne to eller fire. Det har du alltid gjort. Og sånn var du egentlig før du ble en kristen nå, før du ble frelst. Så har du alltid vært godhjertet. Men hele tiden i livet ditt så tror jeg du var ute etter en pris. Og det prøvde han på travbanen. Med hester og spill og alt det verden kunne gi der. Det ble ikke noe gullmedalje der, men den fikk du jo nå da. Og jeg vet at det å møte kongen, det blir veldig stort for deg. Og det fikk jo bestefaren din gjøre også. Så det er jo en i slekta som har vært der før, og det har du alltid holdt liksom så høyt at han fikk lov å være der og forære kongen en kniv. Men det største er jo det at du skal få lov å møte kongenes konge en dag da. Som vi hørte moder Teresa her, fikk lov å møte han hver dag. Og det blir forandring i menneskers liv når en får et møte med kongenes konge. Og jeg tenkte på, ute på gater og streder, så ligger det fremdeles mennesker som trenger å få lov å møte Jesus. Og Jesus, han har bedt oss alle om å gå ut og være hans disipler. Og det er en oppgave for oss alle. Vi trenger ikke å få en medalje eller noe som henger der for at vi skal gjøre det, for det gjør vi i takknemlighet og glede til Jesus for alt hva han har gjort for oss. Så Ludvig, jeg gratulerer deg igjen. Og en oppfordring til alle oss andre at vi gjør det vi kan for Jesus. I morgen skal vi ha julebord for alle de utslåtte her i Oslo by. Og det er noe av det største vi får lov å være med om, egentlig. Da dekker vi til en 300 stykker som kommer ned i Evangeliekirken Berøa. Noen kommer der forslått, og noen med blåveiser, og noen kanskje ikke lukter så godt. Og noen er litt stive i ansiktene sine og litt forherda. Men når de kommer inn i varmen og får lov å kjenne lukten av maten og får høre juleevangeliet og de glade sangene og får høre forkynnelsen om Jesus, så smelter det harde, skjønner du. Da går det like inn i hjertene, og så kan vi kanskje få lov å være med. Vi begynner med julebordet da, men kanskje det bare er en foranledning for oss å få lov å fortelle dem om Jesus, og så kan vi vinne enda flere for Guds himmel. Så takk for alle dere som er med og støtter det også. Det hadde ikke vært mulig hvis ikke dere hadde vært med. Og takk for all forbønn for Evangeliesenteret. Jeg tror det enda er flere unådde som vi skal greie å nå i sammen. Amen.
Jeg får lov å representere Pinsebygelsen som formann i representantskapet. Og det er en blomsterhilsen til dere, spesielt i forbindelse med både innsatsen deres og medaljen. Og at vi er veldig glad i dere, og vi takker dere, priser Herren for dere. Det er et Guds verk. Du har fått en del merkelige julepresanger. Den rareste var vel den du fikk i Hønefoss under juletreet der. En forferdelig kald juledag. Det var vel kanskje lille julaften. Det var sløyfe på, og så stod det til Ludvig. Nå fortell om det, Ludvig. Det var litt av en julepresang. Vi ringte deg og sa at det var noe der. Ja, vi gjorde det. Det var en liten gutt som hadde vært på møte der hvor vi hadde vært da. Og så hadde vi jo sagt det, at hvis det var folk som hadde problemer, så kunne de bare melde ifra oss. Og vi var takknemlige, vi tok imot sånne. Og denne lille gutten, han så at det ble oppstyr rundt juletreet på torvet. For der hadde det somnet en i fylla da, under juletreet. Så fikk noen tak i beina på noen og dro den frem, og så stod en diskusjon om noen skulle ringe til politiet eller om noen skulle gjøre med den da. Og denne var jo så omtåket, han visste nesten ikke hva han var hen. Så sa den lille gutten, sett et rødt banner rundt livet på noen sendte kløfta, sa han. Ludvig tar den altså. Ja da, det gikk jo bra med denne gutten da. Han kom inn og fikk omsorg og hjelp der på senteret av de som var der. Og han ble hos oss i mange år. Og nå driver han fortsatt ned i Drammen og hjelper Værsla Holt. Så han er bevart, og nå har det gått jeg tror det en 8 år siden. Så Gud gjør under. All ære og pris skal Jesus ha. Og det tenkte jeg skulle si med en gang her. At vi er ikke verdige noe av dette vi hører her, og vi må ikke tro på alt det fine de sier. For jeg er bare en fattig synde frelst av nåde, og det er ingenting med meg, men det er så mye med han som jeg tror på. Jesus, han kan gjøre under, og han kan bruke det som ingenting er. Og det er der jeg er mest forundret hver gang selv, ja, at jeg får lov å være med også. Og når de snakker om at jeg preker bra og sånn, så det er altså, vet du hva det kommer av? Det kommer at jeg ingenting kan. For da skal jeg lese det, for det er noe med en gang, så skal jeg liksom få tatt knekken på det der. Og det er Matteus evangelium, det 10. kapittel, og så står det da ifra vers 18. Og jeg skal føres frem for landshøvninger og konger, for min skyld, til vitnesbyrd for dem og for hedningene. Men når de overgir eder da, vær ikke bekymret for hvor deres eller hva jeg skal tale, for det skal gis dere i samme stund hva jeg skal tale. For det er ikke I som taler, men det er eders faders ånd som taler i eder. Så det som er skjedd, det er jo faktisk det at vi har født på ny til et levende håp, og så har vi blitt døpt i den hellige ånd. Og så var vi så tomme og skrøpelige både her og andre plasser, i hjertet og alt. Så Jesus måtte gjøre alt. Og det har vi skjønt ganske tidlig, at uten Jesus går ikke det Herre. Og så har vi bare kjørt av gårde så tomme som vi er, for så har vi stolvi på at den fyller tomme kar. Og så har han som regel gitt meg litt hver gang jeg har vært fremme da. Fått akkurat det jeg trengte da. Så noe mer trenger han jo ikke heller. Så han skal ikke gå rundt og så tro at den er noe helgen, vet du, sånn vi får være det vi er. Men det vi er, det er vi i troen på Jesus Kristus. Det som har skjedd er jo at, for å begynne med Kåre Kristiansen, jeg er jo liksom på navn med det, så jeg sier Kåre og sånn, vet du. Men det har jo han hørt før, for han hadde jo bestøk når han var oljeminister her i Norge, fra de høye hold i andre land, vet du, kom og skulle besøke oljeministeren her og greier. Og så gikk de med tur da, fortalte han. Hva vet dere på Kalja, tror jeg. Og der lå det en utslått under en benk, vet du. Og skrek, hei, går det, sånn. Så du skjønner at disse her som er med å styre og stelle landet vårt og sitte i ledende stillinger, de har vært så store. Og ja, flotte, utvalgte personer. Så de har ikke liksom mistet fotfeste fordi de har stiget gradene. Og det samme er jo også med Dagfinn Høybråten da. For jeg kan jo skryte av det at han har vært på evangeliesenteret.
Og ikke for at han trengte hjelp, men han hadde vært der for å oppmuntre oss som var der. Han også, det var også en tidligere statsminister, Korvald. De var der og spiste på evangeliesenteret. Og det ble jo litt skikkelig oppreisning for oss gutta da, men det levde vi på lenge altså. Så takk skal du ha, Dagfinn, for at du var og besøkte oss. Og nå har jeg invitert den igjen til Østerbo til å tale i den nye evangeliekirken der ute. Sele, Finn-Jarle og Anita Aptu Sele, kona hans, de har vi blitt ordentlig glad i. For ganske tidlig så traff jeg dem i Bergen. Jeg var hos en som heter Asbjørn Ystebø, bodde der under møtekampanjen jeg hadde. Og så kommer Anita Aptu Sele og så Finn-Jarle her. Og så spiste vi sammen, og så fortalte jeg henne litt. Hun var jo var politiker i henne, vet du. Hun ville vite litt hvordan landet lå an, og hva jeg drev med, og alt mulig skulle hun ha greie på, vet du. Og gløgg dame skjønte jeg det var, og jeg fikk respekt for henne med en gang. Men jeg fortalte henne litt om arbeidet vårt, og hvordan vi, den gangen så var det så veldig aktuelt, hva gjør vi med de som er AIDS og syke der? Og det var jo veldig sånn skrik om det akkurat da. Og da lurte hun på hva vi gjorde. Og vi planla allerede da vi, hvordan vi skulle ikke gjøre forskjell på folk, men hvordan vi skulle ta oss selv i vare. Ikke angripe den syke og isolere han, men vi skulle behandle alle som kom til oss, omtrent som de var syk, så ble det vi som måtte ta oss sammen, ikke de fikk lov å være den de var, og så fikk vi hjelpe dem sånn, og det har gått veldig bra alle disse årene. Vi har ikke opplevd noe uheld på grunn av det. Og nå driver ikke vi kirkepolitikk eller noe annen politikk da, så vi forkynner Kristus for folket. Og det tror jeg har vært vår styrke og hjelp, at ikke vi har blandet oss inn i en hel masse ting som ikke kommer oss ved, men vi har holdt oss til vår oppgave å forkynne Kristus for mennesker. Og så har vi fått lov å se at Jesus har vært med oss og tatt vare på oss hele veien. Og det som jeg sa her at i går så opplevde jeg noe stort. Jeg synes det var helt spesielt. Det er stort å få være her sammen med disse våre menn som har stilt opp, og alle gutter og jenter, ikke minst, som ligger, som har tatt hele hjertet til liksom meg. De er vi ordentlig glad i, så vi mistet Kai-gutten vår, men vi har fått mange gutter og jenter siden da som har tatt balsam på såret. Men også har vi Egil Svartdal her, og brødrene her. Takk for at vi får komme hit, Egil. Og det er veldig bra å ha dere her, og det er jo kongelige gutter dette også. Men nå, i går, så opplevde jeg noe underlig. Den norske kirke, prosten i Søndre Aker kirke, han sendte et sånt brev til meg her for en tid siden, og sa at vi vil være med, vi også, han, på denne gullmedaljen nå, og gjøre litt stas på deg, sa han. For du tilhører jo soktene her, sa han, så vi vil ha deg med her, sa han, og greier da. Og ja, det var jo fint det da, jeg skulle ha med Lise om, men så hadde jeg god anledning da, så jeg måtte reise alene. Og for sikkerhets skyld da, så hadde han samlet, jeg tror det var cirka 50 stykker av disse prestene der, så det var en skare da. Og høyteologer, alt sammen tror jeg det var den og den, kapellaner og alt mulig rart, og det var mye flotte navn og stillinger, så jeg ble jo så nervøs bare jeg skulle møte prosten, så jeg kom, jeg hadde ikke noen musikk med heller, men jeg tror ikke behøvde det, eller fucking, jeg gikk jo litt sånn og skrallet litt likevel. Men jeg fikk lov å oppleve at jeg var iblant brødre. Og dette synes jeg er så stort, og jeg vil jo også at vi her i Pinserørsla skal også vite det, at dette vi driver med nå, det gir gehør også inn i resten av kristenfolk i Norge. At nå kanskje vi begynner å samle oss, for vi skal jo snart møte Jesus. Vi skal jo til himmelen, og da må vi prøve å bli litt venner her nede da. Så vi være litt på hilsefot her også, for vi skal jo være sammen en evighet i himmelen, så det er godt at vi blir litt kjent hvertfall. Og det er vel, kanskje dette er noe av det som skjer nå, at vi begynner å finne hverandre. Og jeg har tro på vekkelse. Jeg har tro på landsvekkelse. Men jeg tror vekkelsen begynner med Guds hus. Den begynner med meg og deg. Og da er det noe av dette som vi hørte helt fra starten av her, dette hjertet. Dette store hjertet som jeg også husker fra jeg var liten gutt. Og spesielt etter at mamma og pappa hadde blitt frelst,
så hadde vi fått en sånn mal, da var mamma som lagde malen, så når vi skulle kløppe ut dette hjertet vårt, som skulle henge på juletreet, for vi hadde ikke mye stas, vi tror det var bare hjerter alle sammen, tror jeg. Og noen ganger var det ikke, var forskjellig farve på det noen ganger, men vi ikke hadde annet enn samme farve, så sette vi dem sammen, rødt mot rødt, og knepte sammen, disse kløpte ut veldig, da vet du, så tok jo en svær, skikkelig hjerte vi hadde. Og så dette brukte mamma så dytte noe ned i år, da, så hun ville at det var stort. Og sånn har det blitt med oss. Og vi skal vel ha litt ut via hjertet. For jeg tror Jesus vil gi oss store, flotte ting nå i avslutningen. Han vet hvilken tid vi lever i, hva menneskene er utsatt for i dag, alle fristelser, farer, alle goder, alt det som lokker og drar på oss. Men nå vil han at vi skal ut via vårt hjerte for han. Så han kan gi oss av sine rikdommer, og da blekner det som der ute i verden. Og jeg må si at dette å bli frelst, det toppen. Å gi hele hjertet til Jesus enda bedre. For da får du lov å oppleve at du blir helbror med Jesus. Du vet, han hadde en bror, Josef, som var helbror. Han fikk 5 ganger så mye som de andre. Og det var en som sa til meg, det ser ut som du får 5-dobbelt, sa han til meg. Ja, men så har jeg gitt hele hjertet også. Ja, sier du det, sa han? Ja, så jeg får du skjønne at hjertet mitt ikke noe tesse. Det skrøpelig og elendig, se, og full av infarker og årer som sprekker og litt av hvert, se, og fått en liten hjelpemotor, peismerker og greier, se. Dette jo ikke noe å ha heller, da, se. Det var jo bare Jesus som ville ha et sånt hjerte, se. Så nå har jeg latt den få det, jeg, se. Og det holder liv i meg, se. Så nå kan jeg bare stole på han, for da sørger han for at dette går så lenge som jeg skal være her. Og når jeg ikke skal være her lenger, så reiser jeg hjem til han, og så er jeg alltid hos Jesus. Jeg tenker på, nå det jul, og vi skal få lov å feire jul med alle disse vennene våre igjen, og det gleder jeg meg til. Tenk at vi skal få lov, vi satt i bussen nå her om dagen, Morten Lien og jeg og en del andre, og så fikk vi se alle disse gutta og jentene som kom inn og ville ha suppe og brød. Og når så jeg satt der, så var det ikke bare dere som ville være med og glede dere med denne gullmedaljen. Og så sto en av gutta der og sa, kan jeg få se, har du medaljen med deg, Ludvig? Sånn. Og jeg hadde den ikke da, for jeg hadde ikke tørt å ta den med. Jeg la den hjemme. Men jeg hadde lyst til å legge den igjen nå, men så tenkte jeg, jeg kan vel stole litt mer på disse Egil og disse gutta der, så jeg tok den med i kveld da, så de kan få lov å se den. Men så gjorde jeg sånn med en gutt der første dagen jeg var der nede, da hadde jeg med medaljen. For da hadde jeg med et helt team, vet du, fra aviser og greier. Og da var det jo ikke så farlig, så da tok jeg med, så gjorde jeg sånn. Så sa jeg at, du vet, det var jo gærent, det var jo ikke jeg som skulle ha den, se. Det var jo Jesus. Ja, ja, sa han, men det var jo greit, du tok imot den for den da, sa han. Ja, ja, sa jeg. Ja. Og så sa jeg, ja, men det er jo for Jesus dette, vet du, sa jeg. Ja, ja, du må da ikke tro at vi tenker noe annet, sa han. For hadde det ikke vært for Jesus, hadde jo aldri du fått noen gullmedalje, sa han. Og derfor må vi vende tilbake, og så gir vi Jesus æren. Og så kan vi få lov å glede oss over at det skjer noe i landet vårt. For det som har skjedd, det jo faktisk det at jeg har fått denne, Lise og jeg da, skulle gjerne stått Lise hele tiden. For, men det står noe om Lise, sånne gode hustruer, mer enn perler er hun verdt. Så hold ikke med gull der altså. Må diamanter til deg, vet du. Ja, edelstener. Så, men det jeg tenkte på, det at det, for at dette har skjedd, jeg tror dette med den nye regjeringen vår, alle disse tingene som har skjedd nå i det siste, som et under alt sammen. Jeg tror det Guds finger, det Guds klokke som går. Og da det også at en fattig evangelist, tidligere uteligger fengselsfugler, 18 dommer sa de, de syntes det var mye, og det Peter syntes det var mye med 7 han, men da sa han ikke 7 ganger sammen, men 70 ganger 7 ganger sammen. Så du skjønner at det betyr ikke gangene du har syndet og sånn. Når du får møte Jesus, så blir det et blankt ark. Du blir en ny skapning i Kristus. Og det ser ut som kongen vår har sans for, så da det muligheter for vekkelse. Da vi tro på at en Gud kan gjøre alle ting nye.
frelse og løse og hjelpe. Så nå skal vi fatte mot ved det herre nå. Det som har skjedd nå, dette en ny mulighet for oss kristenfolk i Norge. Gå ut og forkynn evangeliet. På gater og streder, på veier over hjerne, inn på sykehus, inn i fengsler, inn i familien din. Ja, inn i Stortinget og inn i regjeringen. Nå skal, skal vi dit og ha en andakt igjen. Så du skjønner at vi må sørge for at de får andakter der inne nå. Og de sa nå, en av de som ringte til oss, ja, det blir flere på andakten nå enn det har vært før, sånn. Ja, det skulle bare manke seg når det er kristen regjering. Så du skjønner at dette tror jeg skal bli bra, ja. Og nå skal vi ha, bli optimister nå. Ikke la oss henge med huet lenger nå og si at det så dårlig. Nei, nå det bra. Halleluja! Nå går vi i Jesu Kristi navn. Og vi skal mer enn seire. Jeg har tro på vekkelse. Og vi opplever nå hver eneste dag at folk blir frelst. Og vi i kirker og bedehus rundt hele Norge. Vi var på Nærbø nå og hadde møter der nede i kirken. Kirken var fra 1620, ja. Og gammel erverdig kirke, vet du, og den stod der så bastant og fin og stødig, stått der i alle år. Og så kommer vi da, vet du, en gjeng fra evangeliesenteret, og gutta med sangene sine, vet du, gikk på vei til himmels land og greier. Og Lise var fremme og preka så skjørtet langt rundt opp. Og så ble det min tur da, og så skulle jeg si litt på slutten. Og så kommer det en dame frem, som hadde vært til forbundet litt tidligere i møtet. Og så sier hun, nå vil jeg opp og si noe, sa hun. Og du vet, dette var i statskirken da, vet du, og mesteparten var jo vant til å gå der, så der var de litt veldig sånn dresserte, fine typer, satt seg helt rolig. Men der kommer den damen løpende opp, og så frem, så, nå vil jeg si litt, sa hun. Jeg kom på dette møtet her, sa hun. Og jeg invalid i begge beina, sa hun, og ødelagt den ene armen. Og jeg har sagt til Gud, hvis han helbreder meg på møtet her i kveld, så skal jeg begynne ned på gata i Stavanger og gå ned i slummen der hvor gutta og jentene har det vondt, og så skal jeg ut og evangelisere for Jesus så. Og vet du hva som har skjedd der så? Jeg har blitt mirakeløs helbredet så. Stod der uten sko på beina og ordnet med beina sine, vet du, og armen som hadde vært lam. Og Gud gjør under! Til min statskirke, vet du, da er det nødt til å bli vekkelse. Jeg må si det at det skjer som vi tror. Vi må tro på vekkelse. Så vi tror at evangeliet, det en Guds kraft til frelse på hver den som tror. Og troen kommer av forkynnelsen, og da forkynner vi et godt budskap til folket. Og i kveld det også anledning til å møte Jesus. Du som enda ikke har sagt ja til Jesus kan bli frelst i kveld. Vi har en gutt her nå som jeg har hørt synge, og håper han kan synge en sang for oss nå i ettermøtet. Og da vil han vente lite lengre hos Jesus. Er det mange av oss som har sagt. Jeg husker mamma sa det også. Nå lå ba. For de sa at Jesus kommer snart, sa de. Ofte den gangen også. Og så sa mamma, nei, vent litt av Jesus, for alle barna er ikke frelst enda. Og sånn holdt hun på. Men så til slutt så sa hun, kom Herre Jesus, jeg kom snart. Da så det begynte å skje. Og den siste dagen vi sto rundt sykesenga til mor, da bøyde alle søskene mine seg, og da sa da kunne mamma reise med en gang da hun reise klar. Så nå skal vi sørge for det, at det er muligheter her i ettermøtet å bli frelst, bli løst og fri og bli fornyet. Så nå reiser vi oss opp når denne gutten synger, og så kommer du fram til forbønn. Jeg har følt vad världen har att ge mig. Aldrig mer om jag går dit. Jesus, du är livet. Ta for du
sannheten og livet. Jeg vil føle deg. Og disse barn som jeg har fått, kjære Gud, la dem alltid ha det godt. I Jesu Kristi navn. Og ta du alle mine kjære, før dem inn i himmelen. Jeg kan si at Jesus har befridd meg fra det liv. Jeg levde før. Han har reist.